Da er det fint om dere setter dere ned. Ja. Hei. Da håper jeg alle har fått seg kanelboller, kaffe. Jeg heter Vivi Stenberg og skal lede resten av denne seansen her. Jeg ser ganske mange kjente fjes som jeg også håper kjenner meg igjen. Til de av dere som ikke vet hvem jeg er, så heter også Vivi Stenberg. Har jobbet med å formidle musikk i NRK, hovedsakelig TV-programmer i litt for mange år. TV-programmer som har nesten handlet utelukkende om musikk, som alt fra lydverket til Melodi Grand Prix. Har de siste 4 årene jobbet som prosjektleder for Lindmo og booket masse norsk musikk. Til slutt utelukkende norsk musikk i våre programmer. Så jeg er glad i å formidle musikk, jeg er glad i å formidle norsk musikk, og jeg er derfor veldig spent og glad på å bli bedre kjent med den mann som sitter ved min side. Han er en del av produsent- og låtskriverduoen Electric, sammen med Henrik Ja. Ja, sammen med Henrik, ja. De to møttes da de begge studerte på LIPA, og har siden jobbet med, laget musikk, laget låter for artister som Little Mix, Olly Murs, The Wanted, Jess Glynn. Og så vidt jeg har klart å sikre at jeg har rett informasjon. Tre nummer én hits på singlelistene i UK. Og ikke mindre enn en Brit Awards også, som jeg blir nesten litt starstruck av å sitte ved siden av en som har vunnet en Brit Awards. Så, takk. Ja. Men vi må også, velkommen til Edvard Førre Erfjord. Takk. Vi må spole litt tilbake. Når var det du gikk på LIPA, og hva studerte du? Det var i 2006, så ganske lenge siden nå. Så gikk jeg 1 år der. Henrik som jeg jobbet med gikk 3 år der, og så tok vi det fra der egentlig. Det er greit å få studielån i begynnelsen, det kjøper jo litt tid, så du ikke trenger tjene penger med en gang. Nettopp. Fra LIPA, hvor gikk veien videre, og hva vil du si, altså, hva ble gjennombruddet deres? Gjennombrudd, hva ble det? Jeg følte ikke egentlig, vi hadde et sånn turning point da, egentlig. Altså, vi begynte jo, etter Liverpool så flyttet jeg med til Essex, så det på en måte ikke er sånn oase for musikk. Men det var jo egentlig fordi vi ikke hadde råd til å flytte rett til London. Og så når vi var der, så hadde vi ganske mye sessions, fikk våre første plasseringer med artister, og fikk da en publishing deal, som var veldig, for da var vi ganske blakk begge to. Så det hjalp. Men nettopp, altså si litt om det med publisheren. Hvordan kom den dealen i stand, og hvor viktig har vedkommende vært? Fortell litt om hvem det er, og hvor viktig har den personen vært i arbeidet dere har gjort? Veldig viktig. Altså for oss så har Celia McCamley, du har et lite publishing-selskap i England, så er admin av Cobalt. Veldig viktig, altså hun har på en måte gjort litt sånn management-jobb for oss vi har vel vært med hun i 7 år nå, tror jeg. Så veldig proaktiv, altså det er jo et lite publishing, så hun har jo mye eierskap i det. Altså det er jo, så vi har jo vært veldig sånn, veldig heldige der, med å ha fått veldig med oppmerksomhet, veldig flink å pitche ting, sette opp sessions. Så ja, kjempeviktig for oss. Men ettersom nummer 1-plasseringen begynte å renne inn, nå overdriver jeg litt, men ok, ja. Jeg liker det, jobber i TV, må være tabloid. Dere kunne jo godt ha valgt å gå til et større forlegger. Hvorfor ikke? Egentlig så var vi veldig fornøyde, men vi er veldig fornøyde. Det er ikke alltid sånn at det er ikke alltid grunnere, egentlig. Altså, de kan jo ha en bedre, for eksempel, syn. Avdeling for eksempel, det kan være en ting, men altså det er jo, hun har jo vært i industrien veldig lenge, så altså, kjenner jo egentlig de fleste, så jeg vet ikke om hun, ja, kommer vel inn der, så de andre kommer inn, de majorsene egentlig, så ja. Hva er liksom ideelle arbeidsfordelingen mellom dere? Når funker det best?
Nei, det funker jo best. Vi bor jo, nå bor jo jeg I Norge, og han bor, Henrik bor fortsatt I London. Altså, det blir jo mye jobbe. Går der, skriver sanger sammen, går hjem og jobber separat på produksjon. Så det funker egentlig veldig greit. Altså, vi har egentlig aldri pleid å så det sammen I studio og gjort. Det, og vi overlapper på alt, så det blir veldig sånn... Det blir bedre å bare ha sånn tag team, og så går jeg inn I studio, så han ut. Altså. Litt lettere. Som et godt ekteskap da, altså. men dere altså, har hatt base I UK lenge og jobber mest med, altså, mest med britiske artister, nesten, nesten hovedsakelig. Ja. Hva slags ledende spørsmål, det vi driver med. Hva slags rykte føler du at altså, norske produsenter og låtskrivere har I UK? Et veldig bra et. Altså, det jo, jeg føler det har litt med... Jeg tror folk I England og sikkert I staten ser på folk fra Skandinavia som at de har bra arbeidsmoral. Altså, de liksom plikt. Altså, de sender ting på tid. Og, altså, det gjelder jo ikke for alle, men det sånn, et sånn rykte ser jo veldig bra å ha. Da. Så... Det jo bra. Ja. Ja. Jeg føler bare at det ligger positivt. Har det endret seg underveis? Altså, som sagt, dere begynte I 2007-ish. Bedre og bedre. Jeg føler I hvert fall, altså, det skjer jo mye mer ting I Norge nå. Mm. Mye mer. Altså, bruker dere det mer aktivt I markedsføringen dere selv? At liksom, ja, ikke med sånn aktivt. Altså, det jobben, det gjør jo seg selv på en måte. Folk får jo med seg hva som skjer her egentlig også. Og hvem som artister og produsenter fra Norge. Så. Katrine var jo litt inne på det helt I starten, og sa at da hun og vi jobbet sammen, way back when, så var produsenten, låtskriveren, var en mye mer ukjent entitet. Hvordan opplever dere det nå, og jobber dere mye med image? Nei, vi gjør vel ikke egentlig det. Altså, jeg ikke så veldig aktiv på sosiale medier, jeg har det. Jeg har Facebook, da, men nesten. Ikke så mye mer. Altså, det jo sånn, det ble jo mer og mer av sånn produsentartister, og altså, se artisten og produsenten, det jo blitt mer av, tror jeg. Så de, ja, når du artist I tillegg, vi jo mer sånn studio-rotter. Ja. Ja, egentlig. Så. Hva slags, altså, kan du beskrive det nettverket dere har bygd dere etter hvert, og hvor, kan du klare å sette ord på hvor viktig et nettverk I den jobben dere gjør? Altså, det jo kjempeviktig. Altså, jeg har jo bodd I London I nesten, eller bodd I England I ni og nesten 10 år, så jeg har jo fått et nettverk. Så jeg merker når jeg reiser frem og tilbake nå og jobber, så det jo, så har jo det vært veldig viktig for å kjenne altså, plateselskap, og jobber med forskjellige artister, låtskrivere, produsenter. Så det jo absolutt bra å vise fjeset sitt av og til. Så. Har du noen gode gamle tips? Altså, hvordan bygger man nettverk? Hvordan... Altså, du ble jo... Det er en kjappe måte. Det jo, altså, det veldig bra sånn som byen, sånn som Alex og Jørgen med Bergensong. Så det jo kjempebra, for du treffer jo ikke nødvendigvis de sangene som du skriver på campsene, men du treffer liksom... masse låtskrivere fra hele verden, så du kan jobbe med videre. Jeg tror egentlig det på en måte sikkert den største gevinsten fra det. Men altså, nå har du flyttet hjem. Ja. Hvorfor det? Nei, fordi jeg fikk litt nok av London. For mye av alt. Og... Det jo en bra... Ja, men jeg kan ikke rukke savnet det. Jeg var der siste uke og uke før. Altså det, så det liksom... Så du pendler? Ja, det... Jeg jo litt sånn miljøsvin, når jeg tenker meg om. Men jeg flyr ikke sånn mer enn jeg trenger, da. Så. Men hva... ja. Nei, men ja, det jo faktisk sånn. Ja. Ja. Men du sa jo litt om at dere trenger ikke å sitte oppe av hverandre og jobbe sammen. Ja. Men hva tenker du? Altså, hvordan føles det å være tilbake til Norge? Det føles veldig, veldig bra. Faglig og musikalsk. Veldig bra. Altså, det har jo et... Jeg føler jeg har litt bedre perspektiv, altså, mer ro til å sitte og jobbe. Altså, når du og skriver en sang I studio, så kan jo det generere mer dager med jobb etterpå. Altså, det ikke nødvendigvis at du blir ferdig der og da I studio. Sitter du og jobber på det, og jeg føler det har funket veldig bra så langt. Så. Mm.
Listeplasseringer, gode strømmetall, Brit Awards, altså det er jo det er jo håndfaste bevis på at man får ting, gode ting til. For din egen del og for makkeren din sin del, hva slags suksesskriterier hadde dere jobbet etter? Når er det jubel I studio? Altså det går jo egentlig på mest på bare magefølelse. Tingene, det jo veldig vanskelig å planlegge og liksom få en Brit Award. Altså tingene med egentlig alle sånne med alle sånne ting så det jo ikke altså det jo litt random. Det jo nemt med vanlige bestemme hva som nominert. Altså det jo ikke så ja. Men hva, det som selv, hva dine suksesskriterier? Når du altså tenker at fader eller nå fikk vi til noe bra? Nei, det liksom, hvis det helst hvis jeg hører det dagen etterpå, at å, det bra. Altså, det, I studio så kan det jo være litt sånn hyping og sånn. Så. Ja. Har du lyst til å komme noen, altså, dette jo en, hva skal jeg si, sofistikert gjeng som sitter her, som har møtt masse folk, men har du lyst til å komme noen sladder fra studio? Altså, jeg glemte å nevne, hvem hadde vi glemt å nevne? Ronan Keating og Cheryl... Hvor var vi? Ja, vi var jo tidlig fase. Altså, fortell noe gøy fra studiet da. Kom igjen. Jeg vet ikke om jeg har noe sladder på de egentlig. Eller, nei, faktisk ikke. Ja. Okay. Ja. Okay. Jeg skulle gjerne fortalt noe. Ja, greit. Men jeg skal være litt nedsaklig. Si litt om... jeg ser at jeg ikke har en karriere, så jeg hører. Det godt at jeg statskanalen. Men si litt om hvordan det å få inn et talent inn i studio, og du skal hente ut det beste. Og det, altså, det jo en ganske intim prosess. Hva gjør du for å få til at det blir mest mulig kreativt og konstruktivt? Altså, det blir jo egentlig, altså for mange artister, altså hvis de kjent, så jo ofte at studio en på en måte sånn safe zone, altså en plass hvor de skal kunne uttrykke seg, og det ikke kamera og altså, presse og sånne ting, så du må jo prøve å gjøre det så komfortabelt og egentlig lite, altså det skal jo ikke føles som en eksamen, det skal jo egentlig bare være en sånn, ja, gå inn I litt sånn Dr. Phil mode. Mm-hmm. Snakk om følelser. Nei, det jo ikke, altså, det jo noen som... Burde psykologi vært en del av forberedelsen til å jobbe med det du gjør? Ja, kanskje det hadde vært bra. Kanskje det hadde gått mye bedre. Da. Ja, det jo mye rare folk som jobber med musikk. Tror jeg. Men du, ikke apropos rare folk, men du ikke den eneste, eller dere jo ikke den eneste som har operert i UK I London. Det Nei. Har vært ganske mange norske låtskrivere, produsenter og så videre. Mm. Inav Rolsen, som vi kjenner godt til, en av de som du også har samarbeidet med. Har dere, holdt på å si, jobbet dere noe tett sammen? Har dere sittet dere og drikket akkevitt en gang I måneden og savnet Norge? Eller, altså, hva slags type nettverk har dere? Jo, altså, jeg jobber jo litt med Inav, og så treffer jeg... skal vi se, hvem andre? Fred Ball, han jo norsk, han treffer jeg av og til på forskjellige ting. Vi jobber ikke så mye sammen, men... Men det noe form for fellesskap I det hele tatt? Ja, absolutt. Ja. Jo, jeg føler jeg treffer de veldig ofte på forskjellige, så absolutt. Mm. Men det London, og så det USA, som også et land. Det et stort borti. Land. Dere var jo med på den første masterklassen med Stargate I 2011. Fikk en smak der. Hva gjorde den opplevelsen med dere? Det var veldig inspirerende. Vi signet altså publishing dealet våre en sånn uke før vi reiste der, så vi var jo veldig glad da. Så, nei, det var veldig bra opplegg. Det var jo inspirerende. Jeg har jo sett mange av de som var der... igjen, så, ja. Men har dere noen ambisjoner videre I USA, eller det nå tilbake til Norge, og nå fokus på... Ja, nå, akkurat nå, vi skulle egentlig vært I starten nå, egentlig, men det ble litt utsatt, fordi vi jobber med ingenting I London, og så begynte det å gå litt bra, så... Nå snakker om at dere management I USA. Må ha det, ja. Nå røper at vi har snakket litt på forhånd, men ja. Nå henter jeg frem et triks. Jo, må ha det, de... Ja, de jo veldig, det veldig greit å ha noen der borte altså, til å sette opp skriveturer der, og egentlig så gjør de jo alt som kontrakter for oss. Og,
Ja. Men det at dere jobber med artister som, hva skal jeg si, de jo, det jo britiske artister som har hatt stor suksess i Storbritannia. Ja. Kanskje ikke så mye crossover. Nei, det ikke alt. Hvordan har det påvirket, altså gjør det, er det vanskeligere da å hente jobber andre steder, eller er det greit å ha på CV'en likevel? Ja, altså det er bra på CV'en, men det er jo ikke alt som reiser. Altså det er jo noen av de tingene man jobber med som er veldig sånn, brit. Altså det er liksom stort i England, og det er ikke nødvendigvis stort, altså her for eksempel, eller i statene, så det er, ja. Men hva tenker du da om å komme hjem, altså, har du, hva vil du sånn rent musikalsk av å flytte hjem? Begynner du liksom å se deg rundt etter norske artister og få lyst til å jobbe med de, eller er det fortsatt fullt blikk utover? Jo, jeg jobber jo med norske ting, altså, men det er jo, har et ganske fullt program borte i London egentlig, så ja. Vi hadde en synes jeg, sånn undertitel på denne praten som stod «Borte bra, men hjemme best». Har du konkludert enda? Eller? Ja, altså, jeg synes det er det kjekkeste å bo i Norge, absolutt. Ja. London er jo en flott by å være, men det er kjekt å reise fra London også, synes jeg. Mm-hmm. Vi skal forresten også åpne opp for spørsmål, så dere kan jo grunne litt på om både på denne og neste prat, så grunn på om dere har noe å spørre Edvard om. Hva tenker du når du hører en sånn denne støtteordningen som nå kommer? Klør de fingrene eller hva ja, det er jo kjempebra. Altså jeg har jo alle altså firmaer sånn i England, så jeg kan sikkert ikke søke, men det er jo kjempebra. Altså jeg tror jo det absolutt kommer til å komme mye bra ut av dette. Tenker liksom hele det med når du sitter og lager musikk, altså jeg begynte jo med hjemmestudio på altså videregående da, så det er jo litt sånn, du vet jo ikke helt hvordan du skal begynne, og det med en publishing-avtale er jo veldig sånn kryptisk. Altså, jeg googlet liksom, hvordan skal jeg få en publishing-deal, sånn, rett før jeg fikk en, så du vet jo ikke helt hvordan det skjer på en måte. For Google var funnet opp da du gjorde det? Google var, det var ikke alt jeg visste, det var jo faktisk Google. Men du har jo vært i gamet ganske lenge, og du har jo sett endringer, ikke minst med altså, måten vi forbruker musikk på, måten vi opplever musikk på. Hva tenker du er de største endringene, altså, spesielt selvfølgelig med suksess av strømmetjenester og videre? Hva har det gjort med deg? Det er jo helt annerledes nå med altså, New Music Friday og altså, måten. Altså, jeg pleide å se på om en sang gjorde det bra når jeg begynte, og da så jeg jo på iTunes chart. Men du kan jo se på den, men det er jo kanskje førsteplassen har kanskje 500 salg i England, jeg vet ikke, altså, ikke mye. Så det er jo streaming som gjelder nå. Og radio er jo veldig bra. Har det gjort noe med måten dere tenker kreativt? Ikke med det skiftet med streaming, nei, egentlig ikke, nei. Altså, det er jo lettere å gi ut musikk selv, så har vi kanskje tenkt litt på det en gang. Er konkurransen hardere? Jeg vet ikke. Nei, jeg tror ikke det, egentlig. Det kommer jo mer musikk ut, men ja, jeg vet ikke om konkurransen har på en måte alltid vært hard, synes jeg. Så. Noen som har noen spørsmål til Edvard? Så står... Klar? Hva er forskjell på liksom, å jobbe mot UK og US? Hva er forskjellen på det? Altså, tingen er at jeg føler det er mer ting i statene hvor du kan skrive en sang og pitche den. I England er det veldig lite av det. Altså, det er veldig få artister som på en måte tar imot sanger. Enn når, liksom, når jeg, altså, siden 2012, så har det forandret seg veldig, altså, skikkelig mye. Så jeg tror kanskje det er mer sånne ting du kan gjøre i statene, eller komme deg inn i en klikk, så blir på en måte alt det in-house, at de ikke jobber med andre, altså sånn. Ja. Og tror du for eksempel Kygo og mye greiene hans har aimet for UK med Whitney i låta? Eller er det bare tilfeldig? Skjønner du hva jeg mener? Altså den slår kjempe an i UK, men ikke i US for eksempel. Ja, ja. Ja, hva er grunnen til det? Nei, det vet jeg ikke. Skal jeg fortsette, eller er det noen annen som vil stille spørsmål også? Jonas? Er
vi møttes jo første gang etter dere hadde gått ut på Lipa. Jeg hadde startet UK-kontoret til Music Norway. Det var så utrolig gøy å følge reisen deres. Hvis du kunne gå i en tidsmaskin og gå tilbake og gi deg selv råd, de beste rådene dine, som nyutdannet og hoppfull i London, skulle dere klare ut som låtskriver, hva ville du sagt til deg selv? Ikke flytta til Essex. Altså, ikke flytta. Altså, det var jo på en måte et sånn mellom stadie da, for jeg hadde ikke råd til å flytte til London, men jeg hadde ikke gjort det igjen. Aldri i livet. Det er en gudsforlatt plass. Ja, nei. Det er en ting. Jeg vet ikke, kanskje... ikke vært... Altså, jeg var på en måte aldri sånn bekymret for at det ikke skulle gå på en måte. Altså, sånn, på den måten. Merkelig nok til å liksom reise hjemme og ha liksom, rett etter studiet og ha liksom, sommerjobber hjemme og sånn. Jeg vet ikke, jeg tenkte liksom at det kommer til å gå på et annet tidspunkt. Så. Ja, trodde egentlig, ja. Arbeidsmoral? Ja, arbeidsmoral, det er veldig viktig å ha mye av. altså, du ble jo, det er jo den tingen med, hva er det de sier, 10.000 timer og greiene. Altså, den går jo, kan jo gå over veldig fort. Så, egentlig vær, send inn ting, altså hold deadlines, bare vær punktlig egentlig, for det, altså som folk som jobber i plateselskap blir jo stresset hvis de ikke får ting på tid, og de har jo en altså deadliner de også, så de vil jo helst ha musikk fra deg på tid. Hvordan er dynamikken mellom deg og Henrik? Hva slags arbeidsfordeling har dere? Altså, vi overlapper veldig mye. Jeg på en måte er... Jeg er ikke så bra på tekst, selv om jeg synes det er veldig viktig, men jeg er mer på liksom, produksjon og altså, det melodiske. Mm. Det er på en måte sånn at jeg alltid har hørt på musikk. Det er, liksom, det er først for meg. Mm. Men ja, alt er viktig. Tekst er kjempeviktig. Nå er jeg personlig nysgjerrig, men det å skape... skape en låt, et uttrykk, en tanke, det du har lyst til at denne låten skal formidle, og så på et tidspunkt så blir det jo også gjerne til en musikkvideo. Har du fått deg noen overraskelser? Har du liksom, hva? Ja, jeg vet ikke. Ja, overraskende musikkvideoer, ja. Altså, jeg ser det jo når alle andre ser det. Det er jo ikke ofte jeg ser de før de kommer ut, men ja, det er jo kjekt med at folk lager video til ting. Det, men, ja, absolutt. Det, ja, jo, jeg får jo en overraskelse hver gang. Mm. Noen ganger bra. Men at noen andre har en helt annen visjon. Oh, ja, liksom. Sånn, ja. Jo, ja, det er sant. Ja, du ser jo ofte for deg liksom, bilder når du lager musikk. Mm. Ja. Og det er ikke alltid de stemmer som er stemme. Eller stemme er sånn som jeg trodde. Så, ja. Mm. Fint. Flere spørsmål? Hallo. Jeg bare lurte på hvilket publishing-selskap dere er signert til. Vi er på et veldig lite selskap som heter San Remo. Og så er Cobalt admin. Så det er veldig bra. Ja, ikke vær redd for små publishing-selskap, tror jeg. Det spørs veldig mye hvem kontaktpersonen din er der. Altså hva folk jobber da. Men hva er det viktigste de gjør for deg? Altså, eller for dere? Hva er det som gjør at du er oppriktig glad i det samarbeidet? Altså, hun har på en måte tatt på en sånn management-rolle. Jeg føler jo jeg har hatt management i 7 år, på en måte, selv om jeg egentlig fikk management for 2 år siden. Så altså, hun har vært veldig proaktiv på alt, altså, alt egentlig. Altså, noen publisher opererer jo som en bank. Altså, de er ikke klar over hva sanger som kommer inn. De er liksom ikke... Altså, de pitcher ikke, de er ikke like aktive på å liksom, være din agent, altså sånn, ja. Ja, så det varierer veldig. Jeg har jo møtt folk som er signet på store publishing-selskap, som på en måte ikke får noe hjelp. Så. Er det flere spørsmål? Ja, er det noen norske artister eller låtskriver dere kunne tenkt dere å jobbe med? Ja, mange. Har jobbet med en god del, har jobbet med... Altså Carlina Eileen, og så Ina, og Odd Martin, hvem andre? Aurora? Eller, unnskyld, ja, artist først og fremst, men ja. Jo, ja, det er det. Ja.
Ja, et spørsmål, så kan vi ta sceneskiftet. Ja, det en sånn US-produsent som heter Sony Digital, som sa på en sånn talk at det å være produsent var i studio, du får hele tiden... Det som kan være en utfordring å bruke mye tid på å få en spenn. Ja. Altså, plateselskapene stresser hele tiden med at det skal ha til den og den, men så må sitte produsenten igjen der og må liksom vente på penger. Ja, ja. Altså, det som er greit med å være produsent i forhold til altså, å ikke få produksjonshonorar, er jo at det kan være veldig vanskelig å få ting i gang. Hvis du må vente på royalties, altså først og fremst må du ha noe som genererer royalties, og så må du vente til de kommer, og så er det nødvendigvis ikke mye i begynnelsen, eller det kan være veldig mye, men det er jo, som produsent så har du jo på en måte, da får du jo et honorar for produksjon, altså master. Så det er jo, ja, veldig bra for å få penger. Så er det jo, så begynner du ofte å bli spurt om å gjøre ting på spekk, gjøre ting gratis, så egentlig bare sette en pris på det så fort som mulig, egentlig. Da tar vi sceneskiftet. Skal vi si takk til Edvard? Takk. Og Vivi. Takk, takk. Hallo, takk. Ja, takk. Selv takk. Få inn en mikrofon til. Yes, dette er da trioen som står bak et nytt, ganske så nytt, spennende prosjekt som heter Collab Scandinavia. Programmet på sånn halvveis engelsk. Som da er tanken er at det skal koble nordisk talent og lage internasjonal suksess ut av. Dette høres jo veldig bra ut, vil jeg tro, i ørene til mange. Så velkommen til Henrik fra... Unnskyld, beklager. Henrik fra Ten Music, fra Sverige. Beklager. Beklager så mye. Christian selvfølgelig, fra GL Music fra Danmark. Og helt fra Bergen har vi da selvfølgelig Jørgen. Velkommen til dere. Takk. Jeg tenkte... Dere kommer fra tre ganske forskjellige selskap. Jeg skal ikke prøve meg på å dra bioen til dere, så hvis dere har lyst til å plukke opp mikrofonen, så bare fortell oss litt om firmaet dere kommer fra, hva slags folk dere jobber med, og litt om dere selv. Just det. Jeg heter Henrik. Jeg jobber på og driver et bolag i Sverige som heter Ten Music Group. Vi har varit igång i 10 år ungefär, cirka. Började som ett litet förlag. Och har jobbat upp till ett skivbolag, till ett produktionsbolag och vi har studios i Stockholm och vi har lite kontor och studios i Los Angeles också. Jag är general manager för vårt förlag och även A&R. Så jag jobbar med främst då Icona Pop och Sara Larsson och Nicky and the Dove och Erik Hassle. Som är några av våra artister och sen har vi lite andra artister som är Benjamin Ingrosso, Elefant och Felix Sandman och sådär. Mm. Så att vi är independent men ändå vi försöker att höra så synas så mycket. Det vill jag säga att du får till. Ja, hej, Jörgen Avsnes, jag jobbar i Made Management. Jag är manager för 7 producenter och har också 3 artister. Driver også Bergen Songs for Brak en gang i året, som er en låtskriverkamp vi gjør. Ja. Hej, Christian fra GL Music. Vi er et dansk independent musikforlag, som jeg kører sammen med 3 andre. Vi er 15 låtskrivere i Danmark. Vi har lige åbnet et svensk kontor med 5 låtskrivere og har en lille satellit i Amsterdam med hollandske DJ's og låtskrivere.
Vi administrerer rettigheder internationalt i de nordiske lande, så Danmark, Norge, Sverige, Finland og de baltiske lande. Der administrerer vi 500.000 copyrights, alt fra Elvis til David Guetta til alt muligt andet. Og vi er independent, relativt nystartet i forhold til tænden, men en, sådan en del af den nye, relativt nye i hvert fald, independent publishing scene i Danmark. Jørgen, du må fortælle os, Collab, hvordan kom det i stand? Det kom vel egentlig i stand med at Christian, han, eller Søren som jobber i GL, hadde vært på besøk på en camp vi gjorde i Bergen sammen med Ultra Music. Og så kom vi i kontakt med Christian, og Christian spurte om vi var interessert i å ta et møte og snakke om dette. Og det var jo veldig, altså en veldig positiv mail, for det er noe vi har tenkt på, eller bare det samarbeidet mellom de skandinaviske landene, at det i hvert fall fra vår erfaring nesten ikke til stedeværende. Og prøve å gjøre noe med det, bare begynne et sted, rett og slett. Hva var det du tenkte at dere var viktig å få til? Jamen, vores idé kom egentlig av at vi laver en masse camps i København, vi har studier der, og arbejder hele tiden med at få så godt talent som muligt ind til København. Altså meget af vores musikeksport er i virkeligheden at få især britiske og amerikanske låtskrivere og producenter til København og skrive med dem der. Og dels kiggede vi på, at det er relativt billigt at flyve mellem de nordiske lande, og talentmassen er enormt stor. Og vi tænkte, at dels var det altså spild af ressourcer ikke at arbejde mere sammen mellem de skandinaviske lande, og tanken var, at hvis vi samlede os, Danmark, Norge, Sverige eller repræsentanter derfra, kunne vi få endnu bedre talent til de nordiske lande. Og vi er i forvejen et samlet brand ude i verden. Altså når jeg har møder i LA eller London eller hvor det nu er, så kender folk ikke forskel på Icona Pop kontra Mø kontra Sirid. De ved ikke, hvor det er fra. De ved bare, det er Nordic. Og det tænkte vi at kunne udnytte til vores allesammens fordel. Ja. Alltså för vår del då på TEN, så när vi börjar prata om den här idén, så passade det så bra ihop med hela vårt alltså tänk kring bolaget och vad vi vill göra. Hela vår tanke med TEN från början har alltid utgått ifrån studion. Det är därför vi heter TEN, för att vi har en studio som ligger på Hagagatan 10 i Stockholm, nummer 10. Vi har alltid velat ha det som vårt kreativa hub, vårt hjärta i bolaget. Och i det så ligger ju samarbete som liksom nyckeln. Så när vi började prata om det här, att göra det här tillsammans, så följde det sig ganska naturligt för oss att haka på idén, i och med att vi är väldigt öppna för samarbete. Vi vill vara ännu bättre på det. Och så att det följde sig otroligt naturligt att det är klart att vi gör det. Mm. Och så är det kul. Ja, ja, absolut. Men kan du säga lite konkret akkurat vad håller på sig businessmodellen? Hur blir detta? Hur genomförs detta? Hur det genomförs? Alltså egentligen, grundtanken var ju att vi skulle ha ett camp tillsammans. Där vi skulle då förena norsk, dansk och svensk talang. Och sen så kom vi på då, ja, ska vi ha det här någonstans? Ska vi ha det i våra studios eller ska vi ha era studios? Ska vi ha något externt helt eller ska man flytta över till USA? Och så föddes då idén på att vi ska ha det lite som en ambulerande grej över ett par år. Så vi la upp det lite grann som en plan då på att vi skulle ha en treårsperiod och ha börjat med ett camp i Danmark och sen i Norge och sen i Sverige. Och sen så har vi ju, det har ju lite så spunnit vidare, bara vi kan ju göra mycket mer. Mm. Så att då började vi ju snacka om att vi skulle göra ett internationellt camp också och ta den här nordiska talangen och även då bjuda in mer internationella aktörer då och låtskrivare och producenter i det här. Mm. Där är grundtanken. Ja. Och då är det igång. Ja, precis. Ja. Mm. Vi var litt inne på det med Edvard, men, og du sier også litt om det, men hva slags standing opplever dere når dere da skal ut og snakke om dette? Hva slags standing er det norske, svenske, danske, altså nordiske produsenter og låtskrivere har nå?
Alltså jag personligen upplever att jag har väldigt god standing och nu jobbar jag mest mot UK och speciellt där så är det du får ofta bara random förfrågningar också som du inte jagar att själv för de har gått in på artister så de likar och så ser de vem är som producerar, vem är som mixat och så får jag en mail och bara kan han mixa för oss, kan han skriva med mig, kan jag. Så och det är självklart vad du jobbar med musik till lika men också för att du går igenom då andra ting du har gjort och hör runt och det är som är då vad säger vi stort sett så är de flesta väldigt flinka och leverera på tiden. Jag tror att vi sätter oss lite mer med att vi är inte nödvändigt får deadlines när vi tränger när vi tränger det. Jag masar på andra sidan mer än att de masar på mig och får låtarna. Så den professionaliteten och ha orden på sakerna och det och sätter de stor pris på. Absolut. Genom presentation så förstår vi att det är ju lite skill i måten att jobba på i deras respektive firma eller respektive bolag. Så vad hämtar dere fra varandra? Så vad är bästa erfaringen med att jobba samman när man är trots allt så pass skillig? Du jobbar ju med ganska få producenter och låtskrivare. Sammenlignet med ja, begge dere. Hva tenker dere det er fordelen med å ha litt forskjellig bakgrunn? Den vil jeg gerne prøve å se om jeg kan svare på. Jamen, fordelen ved camparbejde generelt er ideen om ikke, altså, som det også blev sagt tidligere, ikke nødvendigvis sangene, der bliver skrevet, men ligesom netværket, der bliver genereret, og det videre samarbejde mellem låtskrivere. Og vi har generelt altid prøvet på at lave camps med selskaber, som selv er aktive på pitching, og selv arbejder aktivt med de sange, de sidder med. Fordi hvis vi laver en camp med et selskab, der sidder og venter på, at vi placerer sangene, så er det jo det samme for os. Vi har bare ligesom givet rettigheder fra os på en eller anden måde, ikke? Til låtskriver, der sidder og venter på, at vi gør vores arbejde. Samarbejdet her har allerede nu vist sig rigtig godt, fordi vi alle tre er aktive, vi har alle sammen haft artister med, vi har alle sammen en lyst til at få det her til at lykkes. Der er ingen af os, der ligesom sidder og venter på, at de andre gør arbejdet. Så det aktive arbejde efter campen har været rigtig godt allerede nu, og vi er 3 måneder efter den første. Ikke? Så det er tydeligt, at der er ligesom der er en mentalitet omkring at gå ud og bruge det her aktivt, og også sælge varen til labels, managements, hvad det nu er. Og der har jeg et netværk, og Henke og Jørgen har hver deres netværk, og noget af det overlapper, men vi har også vores egne ligesom rækkevidder nogle steder ind. Ikke? Oplever du ikke nogle kulturforskelle, som er det kulturforskelle, som er ikke problematisk, men som kan gjøre lidt arbeidet litt interessant? Enn så lenge, nei. Vi, som sagt, vi har hatt en camp og relativt nystartet samarbeid. Det første campen var, vi kastet litt sammen og bare for å komme i gang. Okay, ja. Men altså, det jo, vi har jo veldig lik kultur i alle landene. Det er et par ting som er selvfølgelig, du bemerker det jo rett før jeg hadde møte med Christian, så hadde urelatert, så har jeg gått inn på, liksom, sett på topplister på Spotify og for de forskjellige landene. Og den merkelsesverdige hvordan spesielt det var veldig mye pop mannlige vokalister i Danmark som gjorde det bra. I Norge er det nesten ikke til stedeværende i forhold, og det er nesten bare kvinnelige popvokalister. Så sånn, selv om vi har veldig lik kultur, så er hva folk hører på og hvordan de jobber virker som det er rimelig, relativt annerledes også. Det er jo ikke, altså, i løpet av de årene jeg har jobbet med sett musikkbransjen fra utsida, så har det jo absolutt blitt flere og flere låtskrivecamper og songcamps. Trenger vi en til? Trenger vi collab? Se på det. Ja. Visst, det har ju gått lite så inflation i hela camp-tänket och i vissa läger så har det också varit att camp nästan har blivit att det är själva målet att ha ett camp. Och att man glömmer lite grann varför man gör det. Och där är en sak som vi har pratat om också, att det är väldigt viktigt i de här, att ha ett camp innebär att man har ett par dagar
med en massa sessions under någon form av tak. Och det viktiga är när man gör det här det är att verkligen zooma in på rummen och se vem sitter i de här rummen. Vem är med i de här karaktärerna? Vem kan passa med varandra? Och där tror jag, eller jag tycker att vi har en bra tanke om det där, att vi verkligen ska vara noggranna med vem som befinner sig i vilka rum och vad vi kan få ut av det. Och att det inte bara är liksom, det är klart att det är en mötesplats, det ska vara ett nätverk och det ska vara, men det ska ändå bli bra musik i slutändan. Hur kan vi liksom dra ihop alla våra kreatörer och få fram bra musik på det sättet? Så jag tror, det känns som att det behövs fler camps som är lite mer fokuserade på vad som faktiskt händer i rummen innan och efteråt. För uppföljningen är minst lika viktig. Men har dere da altså oppfølgingen etterpå, gjøres det da individuelt, eller er fra de ulike selskapene dere har, eller er det også et samarbeid? Det er et samarbeid også, ja. som vi har, der vi sammenstiller all musik og vi prater om hva vi skal gjøre. Det er jo fortfarande noen form av embryo hvor vi skal bygge det her. Men vi har i alla fall sen vi samlar all musik, vi plockar ut de låtarna som vi tror på olika håll, som vi vill jobba med på olika håll. Vi har ju artister med också, så att det finns ju en A&R-funktion på bolagen också i de här låtarna som är viktiga liksom. Dere jobbar ju med låtskrivare, producenter och så artister. Vad ser du på som är liksom deras viktigaste uppgave i det dagliga? Vi satt och pratade med en låtskrivare i sted som följer att en förlägger både manager och förlägger. Vad är något av det viktigaste du gör för en låtskrivare? Som förläggare. Ja, men jag tycker det här är min personliga. Men det är ju egentligen att vara någon form av kreativt bollplank. Det är nummer ett. En låtskrivare eller en producent jobbar oftast, i alla fall i början, helt själv. Man sitter och man letar inspiration, man letar en riktning, man letar väldigt mycket. Och bara att ha någon att prata med och få lite feedback och få lite vägledning är nummer ett. Det är det viktigaste. Sen har vi ju även som förläggare en funktion, en rent så här, ekonomisk funktion. Att som låtskrivare kunna försöka försörja sig eller få en chans att kunna försörja sig, ett litet försprång så man kan jobba på sin musik heltid helst. Men det kreativa hos oss, det är liksom, det är det absolut viktigaste. Alltså, och jag har lite mer sån management roll och gärna mer i större grad än det du har, så för mig och handlar det väldigt mycket om lite större strategiska linjer, men lika mycket om att sörja för att fakturorna som de ska ha in blir betalt, sörja för att alla kontrakter är på plats och vara med liksom i sånt som Edvard fick spørsmål om, att få in pengarna. Och då ha ett management i ryggen så du slipper att jaga det själv. Alltså, liksom, jaga upp ett gigantiskt platesällskap på Universal. Ja, hur är den här PO-numbern? Alltså, jag har inte peiling. Typ, sant? Så ska du få betalt på alla möjliga måter och ha kontroll på det. Så kan de kreativa ha fokus på det kreativa. Men också självklart, jag jobbar väldigt mycket med att sätta sessions för som också publisher vill göra, men det är också absolut en del av managementjobben att vara finna lösningar där. Och då är det klart, som så vi jobbar i Bergen, så har vi 6 producenter som sitter där, och då är det också väldigt lätt att tillsy samman en större packe, för hvis du flyr någon in från UK eller US och sånt, så kan du säga, ja, men du trenger ikke bare fly inn for en dag med Aschel, du kan også få en dag med Simen og med Martin, og så får dere litt mer ut av turen. Bang for the bucks. Ja, altså litt som Henke også sier, at den der A&R-funktion er meget vigtig, og den er både vigtig over for vores egne låtskrivere, men den er også vigtig over for artister, der kommer ind, og over for labels til en vis grad, fordi
Altså, der bliver udgivet 20.000 tracks om dagen på Spotify, ikke? Og det tal stiger kun. Og det vi i hvert fald oplever fra A&R's, især på de store labels, er at der er rigtig meget, der er rigtig travlt, der kommer rigtig mange ting ud, og mange artister, når de kommer ud til camps, hvis vi bare ligesom taler med et label, ja, jeg har en artist, send dem afsted, så er der ikke enighed mellem A&R og artist om hvad der skal ske. Og hvis vi ligesom bare smider dem ind i et rum og ser, hvad der kommer ud af det, så står vi med en sang, som ingen, altså ikke alle er glade for på en eller anden måde. Ikke? Så vi skal også gøre et stykke arbejde i at sige, hvad er det, I vil have, label, og hvad er det, du vil have artist, og hvordan kan vi samle de to ting? Hvordan kan vi finde de rigtige låtskrivere? Hvordan kan vi, er det tekst, der er udfordringen? Er det en historiefortælling, vi skal komme med? Er det at finde den lyd, som ligesom knækker koden? Det er sådan et fortfarende ligesom A&R-arbejde, som jo mere vi investerer i det, jo mere synes jeg også, vi får tilbage. Ja. Når har dere det mest gøy på jobb? Altså, hva er det som er spennende i jobben deres her og nu? Altså, for min del så er det studion som er det som er mest spennende. Liksom. Det administrativa är inte så spännande. Det är inte så kul. Nej, sluta hoppa. Men det är därför vi jobbar med det vi gör. Det är liksom, det att ny talang, ny energi i studion, nya låtar, ny musik. Det är liksom Ola som startade TEN är den som fortfarande är mest exalterad över nya låtar. Och det smittar av sig på vårt, alla som jobbar på TEN, och det är väldigt låt fokus och sådär, så att det är absolut det roligaste när vi har liksom de här campsen och sådär, bara för att höra ny musik. Det gäller över hela linjen, ja. Ja, absolut. Alltså det är speciellt när du får höra låtar, så det bara någon gång tar du fel självklart, men den känslan när du hör en låt, så bara tänker du att detta här är en sinnssyk låt. Det trengs ikke nødvendigvis bli en sinnssyk hit, men det er bare, det gir deg en følelse. Altså, med en artisten jeg jobbet med nå, så satt jeg i, hadde vært på vei bil hjem fra Oppsbygg, og så satt jeg på den nye produksjonen jeg hadde fått, så Martin hadde laget, og jeg fikk seriøst tårer i øynene, for jeg synes det var så fint, og den følelsen er helt fantastisk. Jamen, enig i, hvad I begge to siger. Noget, jeg rigtig godt kan lide at arbejde med, det er det, som I begge to også talte om tidligere, i forhold til sessions. Altså det der med at sidde og arbejde med, hvad er det for en kombination, der virker? Hvad kan han eller hun gøre for netop det her rum? Hvordan skal vi sætte de her to sammen, som er meget forskellige, med den her artist, som så kan få den artist derhen, hvor altså hele det puslespil. Der er også noget psykologi i det, og hvem kan virke hvordan, og det er virkelig spændende at arbejde med. Især når man så hører sangene bagefter, og får en idé om, nå, men det her har så fået noget derhen. Og, altså, den proces er virkelig interessant. Det er jo en fantastisk tid at holde på at sige, drive med det, dere gør med. Vanvittig mye bra resultater, og mye spændende musik, som kommer ut av Norden. Hva tenker dere? Altså, det er jo kortere vei nu til de store multinasjonale selskapene. Hva er gode triks for å holde talentet lokalt, men samtidig skape store internasjonale suksess? Altså, jeg vil jo si at jeg føler det vi har hørt i dag kan bli et veldig godt utgangspunkt for å gjøre nettopp det, å beholde Edvard i Norge i stedet for, at han ikke sitter med publisher i England og management i USA. Beholde kunnskapen og inntektene i Norge. Det tror jeg kan hjelpe veldig mye. Enig, helt enig. En anden ting vi har gjort faktisk for lidt at konkurrere med nogle af de store majors, som er rigtig kedeligt, men vigtigt, det er administration. Vi har valgt at fokusere relativt meget på administration, også worldwide, fordi vi kan se, at der er en gruppe låtskrivere, som på et eller andet tidspunkt ændrer den måde, de driver deres forretning på, og i stedet for at være en enmandshær, så vil de gerne til at bygge deres eget. Og hvis vi ikke kan tilbyde dem en forretningsmodel, hvor vi også kan tage hånd om deres eget katalog og
co-signe låtskrivere og udvikle nye talenter og sådan noget, så vil de gå til en Universal eller en Sony ATV. Og den rolle, som vi kan udfylde der, gør også, at vi kan holde på nogens længere tid i lokalt i Danmark, end vi ellers ville kunne. Det er en super kedelig del af vores arbejde, men det er også bare en vigtig del af den måde, vi må arbejde med, med låtskrivere, når de kommer op på et niveau, hvor deres måde at arbejde på ændrer sig, deres karriere bliver en anden på en eller anden måde. Nå, tanker rundt det, eller samme? Ja, men det er samme. Det skiljer sig, vårt arbete skiljer sig jo jättemycket från låtskrivarna som är någon form av uppstartsfas eller som börjar i studion och när man börjar och tar sina första sessioner och man börjar få till sitt nätverk till våra mer etablerade låtskrivare eller etablerade artister som har liksom de ligger på en annan nivå, de har ett annat, det blir liksom ett annat, en annan kontakt man har med den upphovspersonen eller artisten än vad man har med de här nya så att säga, och det är viktigt tror jag att kompetensen också finns inom bolagen att kunna ta hand om talangen när den kommer upp till en viss nivå. För i Sverige så har vi haft ganska mycket som artister och sådär som har gått bra internationellt, men har också haft en förmåga att koppla på amerikanska managements eller flytta till USA och sådär. Till stor del så är det för att inte kompetensen kanske riktigt har funnits tidigare i Sverige att kunna ta hand om våra artister eller våra talanger på den nivån. Så att, och där tycker jag också liksom av det som jag har sett idag och det som jag känner till av det här initiativet är jättebra för att få liksom talangen att stanna kvar i respektive land och kunna utvecklas och ändå kunna ha en internationell karriär. Liksom. Tillbaka till collab. Innovation Norge snackar om att ha målsättningar och så vidare. Har du något hårdt mål? Har du skrivit i bokstäver på ett imaginärt kontor? Var ska du? Vad är målet med detta? Den tar jag så. Nej, vi har ikke konkrete mål. Vi har ikke et mål, der hedder, vi skal udgive 10 sange inden for X. Meget af det handler jo om netværk, om videre samarbejde. Og man kan sige, for mit vedkommende vil et job well done vil ligesom være, at vi begyndte at have endnu mere fast samarbejde omkring udvikling af artister. Hey, jeg har en ny producent, skal han ikke til tænde og jobbe med nogle af deres låtskrivere og frem og tilbage på den måde? Det er den ene side af det. Og den anden side er selvfølgelig, at vi jo går efter at skrive nogle sange, som kan komme ud og leve på hitlister i hele verden. Det fantastiske ved den verden, vi lever i dag, er, at der er relativt kort til, som du også selv siger, internationale selskaber i London, LA, Tyskland får mere og mere magt på grund af Brexit. Altså, så der er en masse muligheder for at nå langt med vores sange. Og det er klart, at vi gør også det her for at få en verdens nummer etter. Altså, odds er dårlige, men vi skal for fanden prøve. Ja. Altså. Yes. Ja. Ta den. Så er det noen som har noen spørsmål? Hei. Jeg lurte litt på hvordan dere jobber med låtene og musikken etter campene, da. Og om dere har noen gode råd med liksom pitching for eksempel, eller hva dere ser liksom for resultater da, i ettertid? Altså, at pitche, det er jo det er ganske komplekst. Det bygger jättemycket på personlige kontakter og relationer med skivbolag og med management. Så at for oss har det varit mycket at vi gör det var for sig. Med de låtar som kommer från campsen, de som vi gillar, de hör vi av oss till och så säger man, det här är skitbra, jag skulle vilja skicka den hit och dit. Och sen så följer vi upp bara för sig och sen egentligen bara informerar vi varandra att nu har vi de här låtarna på gång på den och den artisten eller den och den bolaget. Liksom. Men det är jättesvårt att ha liksom ett
att en samlad så pitchkraft liksom, utan vi använder våra respektive nätverk, och det är lite hela tanken också att vi ska göra det liksom. Jag tror något det där är viktigt vid pitching, i alla fall för mitt personliga synspunkt, är att det är någon där på en eller annan måde någon grundkrav man ska vara klar över, förstått på den måde att en låt ska vara färdig, helt färdig. Vi kan inte pitcha rough utgåvor och ting. Det är klart, hvis vi själv har en artist, är det en ting, men hvis jag sender en sang till en A&R i London för exempel, uansett hur gott jag känner vedkommende, hvis sangen är en rå gitardemo med en manlig vokal, och jag pitchar den till en kvinnlig artist som ska lyda av sådan synthpop av år 2019, så kommer det aldrig till att ske. Aldrig någonsin. Så den sang jag pitchar till de projekt jag pitchar själv ska lyda färdig. Det handlar också om att man kan säga konkurrensen är så stor och kvaliteten av sangen är så hög att du blir nödt till liksom att ha ett bundnivå på plats för du kan pitcha något. Och så är det i verkligheten också viktigt, det är sådan lite en kedlig detalj, men det är också viktigt att vara säker på att alla runt i systemet har sangen, är klar över den, ja, den är ledig. Alltså, där är många obesvarade spørgsmål som du kan komma långt med och spöra folk om. Alltså, hvis det är en artist i rummet, vill du bruka den? Ja, nej. Hvis ikke, okay, så lad os få den pitchet. Lad os sørge for, at alle har låten. Det hjælper ikke noget, at producenten har den, men de andre låtskriver ikke har den. Det hjælper ikke, at ingen publisher har fået den, fordi det, altså, det stykke arbejde er ret vigtigt og gør en kæmpemæssig forskel i forhold til, hvad vi kan pitche som et eksempel. Okay. Först, jag blev jätteinspirerad av ert initiativ. Good work. Och sen undrar jag, ni är ju något eget. Och ni har hittat varann. Och så tillsammans är ni nordiska. Någon nämnde liksom, ja, hur internationellt liksom, att man ser på Norden som en enhet. Ni som känner musikbranschen liksom worldwide, skulle ni säga att ni har hittat något? Alltså, what's the Nordic common ground liksom, har ni alltså, det skulle vara intressant att se om ni har hittat något nordiskt som ni har råkat utveckla var för sig, men som ändå, förstår ni vad jag menar? hur nordiskt är ert DNA, eller är det viktigt överhuvudtaget? Det är definitivt viktigt. Alltså det ligger ju i, även om vi inte har samarbetet för, så ligger ju det i, som sagt, kulturen, och ljudbilden är väldigt likt på väldigt många måter, och så är det lite olika. Och det är men sånt, det är viktiga ting att påpeka, så vi har kanske glömt det vi tre så gör då, så har vi Paperclip i Bergen och så är jag med, så liksom, vi är också öppen för andra som har lust att bidra. Det är egentligen bara att har man bra nok folk, så är de välkommen. Men sån brandmässigt, lite för att fortsätta på det, lite brandmässigt, alltså är det kanske en ting att vara från Sverige historiskt sett, men är det lättare där ute att bruka brandet, alltså Scandinavian eller Nordic versus dansk, norsk, svensk, alltså, vad upplevde du där? Det har varit det är inte riktigt likadant. Nej. Eller det är min uppfattning i alla fall. När det gäller svensk musik, det har ju att göra med skifte liksom, i med att det kanske då är mer som urban central musik just nu liksom, men för att återkomma lite grann till din fråga också med om vi, det gemensamma som vi har, det finns ju någonting här som är unikt, och vi vet ju om det, och det är lite det vi letar efter också. Att vi har ju någonting det finns en anledning till att så många kreatörer har nått sån framgång som är ifrån Danmark, Norge och Sverige. Och sen så finns det ju en uppsjö av anledningar och olika svar på det där. Men jag tror ju att vi generellt så är vi bra på hantverket. Många av
de som vi har signat, de jobbar hårt. De vi sa innan, det hålls deadlines. Det är inte så mycket, de är tid. Det är väldigt, det är inte så spännande egentligen, men det är viktigt att kunna att faktiskt lära sig hantverket, att lära sig att kunna lämna in saker och ting som behövs i tid. Och sen är det ju en grund, tror jag, men som går långt tillbaka med vårt melodispråk och sådär, som är intressant och som blir intressant internationellt också. Så där är någon liten gemensam grej i alla fall, skulle jag säga. Sista spørsmål fra meg, siden vi skal ende på en du har et spørsmål, jeg trodde du skulle avbryte meg. Ja, men vet du hva, Katrine, jeg synes du skal få lov til å stille et spørsmål. Takk. Jeg er helt enig, kjempeinspirerende samarbeid, og også av tre forholdsvis etablerte aktører. Vi får jo en del henvendelser hit av helt unge, ferske folk som vil inn i sessions, men jeg vet nesten ikke hva en session er. Så jeg tenker litt på hvor enkelt er det å komme inn i såpass etablerte miljø som dere representerer. Og deretter, hva er den optimale mixen i rommet av kreatører som trenger å være til stede? Jag kan ta den första frågan. Det är väldigt enkelt att komma in i en session. På ett sätt. Man måste vara sugen själv. Man måste vara framåt. Man måste givetvis ha någon form av talang och ha en form av idé vad man vill göra. Det är på något sätt nummer ett. Men sen måste man ha ett driv själv också. Mm. Att vilja in i de där rummen, att vilja spela upp sin musik för oss, att vilja nätverka, att vilja framåt och uppåt. Det är det som vi har gått på hela tiden med de låtskrivare artister som vi jobbar med, att det där måste finnas också. Den där vi pratar om entreprenörskap, att alla låtskrivare och producenter som vi vill ha in i de här sessionerna ska ju vara små entreprenörer. Och driva sin karriär framåt själv. Och vi ska ju egentligen bara hjälpa till och knuffa på. Vi kommer liksom inte stå och dra och visa vägen, utan vi kommer ju hjälpa till och knuffa, och kanske om det kommer vägskäl att kanske, ja, men gå dit, det blir nog bra. Det är lite mer så, tror jag är viktigt i alla fall för att komma in i sessions hos oss. Vi älskar när det kommer ny talang och när det kommer nya producenter och låtskrivare. Det är jätteviktigt, och som jag sa tidigare, hela vår idé om bolaget och om musiken som vi gör bygger på det. Så att det går helt enkelt. Och så hjälper det självklart att hvis du inte har haft mycket sessions för, hvis du inte har så mycket musik att visa till, så kan du pröva att finna en sig på ditt nivå som är också flink. Hvis du är topline eller artist, finn en producent som du kan jobba med, så du kan få det materialiserat i musik som du då också har att dela, för det är väldigt viktigt. Det är det första vi gör när vi får in, så hör vi på musiken och så prövar vi att finna om det är något där som vi kan tänka oss att samarbeta med. Ja, och melder dere på, alltså så Bergen Songs har en öppen påmelding också, och den där är det vi tar med mellom 5 og 10 hvert år, så meld dere på sånne ting også, og prøv på å komme inn i det på de måtene som er tilgjengelige. Bergen Song Expo har åpen påmelding også. Jeg vet, Bysongs har vel et par plasser. Ja. Hva med produsentrollen og kjønn? Altså, jeg har inntrykk at det er veldig få kvinnelige produsenter. Altså. Enig. Det er for få. Hva kan man gjøre med det? Altså, en ting er artister og låtskrivere, men selve produsent. Nei, altså, jeg tenker jo på det selv. Jeg snakket med forrige helg, så var jeg i Stavanger med noen andre her fra Music Norway. Jeg sitter og tenker på hvordan jeg skal få til å få inn flere, spesielt kvinnelige produsenter på Bergen Songs, spesielt. Og da er det, men så snakket jeg med Silje Abendik, og hun ga meg en fin liste, og da må man liksom rekke ut en hånd og gi de tro på at
Det er bra nok. Og det, du, du sier at du ikke er produsent, men du har produsert hele platen din. Så hvem er produsenten da? Sånn, så da de faktisk vite det, og prøve å pushe. Og, ja. Men det er absolutt noe jeg tenker på mye. Tenk på, har du å gjøre noe? Ja. Ja. Bra. I forhold til de låtene som blir laget på disse campsene, hva, hva skjer med låtene etterpå? Er det noe track record på placement, eller hvor ender låtene opp? Hva skjer? Da kan jeg, hovedsagelig nå har den vår vært tre måneder siden, så det har ikke skjedd sånn fryktelig mye placements. Men for Bergesong så har vi i alle fall i snitt tre låter som, som har blitt utgitt siden. Og det er jo flere på hold, men det er jo et, altså, man, man har jo, det er alltid en usikkerhet der, det plutselig kommer nye A&Rs inn som ikke liker, altså det er, men ja, vi har absolutt hatt plasseringer, men vel så viktig for oss med Bergensong, det er jo at vi har mange som har samarbeidet i ettertid, og laget låter som, som er et av våre mål. Som et eksempel så var Aurora med i Forfjor, og den ene gruppen hun havnet i, de det, det funket så bra at de fløy man inn igjen til Norge i to uker, og da endte det opp med 5-6 låter på platen hennes. Så. Og hvordan foregår prosessen med å velge ut folk som skal være med på disse campene og sånt da? Sånn at folk får litt innblikk kanskje? På åpen påmeldingen så er det en jury, men ellers så bruker vi nettverkene vi har til å snakke med A&Rs på plateselskap, A&Rs på publishere og andre management, og spør og får forslag, og så plukker vi ut etter en, sånn at det blir en fin balanse med da, toplines, artister og produsenter. Flere spørsmål? Katrine stilte mitt spørsmål, så jeg har ikke flere igjen, men jeg vil bare beklage min brain freeze i starten og si takk til Henke Larsson, til Jørgen Avsnes og til Christian Svenningensen. Tusen takk. Da skal jeg bare egentlig si tusen hjertelig takk for i dag. Fantastisk fin gjeng på scenen og i salen. Vi blir her jo en liten stund, så feel free for å henge ut litt til.